Hei og velkommen til webinar om biodrivstoff. Mitt navn er Stian Bergland og jeg skal moderere det webinaret her. Nå skal jeg straks gi ordet til Ellen Hambro, direktør i Miljødirektoratet, men først litt praktisk informasjon til dere som følger med. Viktig. Vi har to faner til høyre i bildet. Den ene er et chat. Den kan dere bruke for å kommunisere med meg om tekniske problemer. Eller om dere har noe å dele med hverandre underveis i webinaret, så kan dere også bruke den. Har dere spørsmål til foredragsholderne, så bruker dere den fanen som heter spørsmål. Det er spesielt viktig, fordi da kan foredragsholderne se det direkte. Vi tar spørsmål på slutten av seansen, men dere kan gjerne melde en spørsmål underveis også. I dag skal vi snakke om biodrivstoff, og vi skal ha en presentasjon om biodrivstoffregimet i Norge. Så skal vi se på statistikken på fjoråret, og til slutt så blir det altså svar på spørsmålet deres. Men da skal jeg gjøre det til Ellen Hambro. Vær så god, Ellen. Hei alle sammen. Rart å ikke se dere, men hjertelig velkommen til seminar om fjorårets omsetning av biodrivstoff. Dette er tredje året vi arrangerer et seminar om dette, og første gang vi gjør det som webinar og uten fysisk oppmøte. Biodrivstoff er et komplisert tema som mange har meninger om, og det er mange interessenter, og det er viktig å ha åpenhet og en god faglig diskusjon. Så det at vi presenterer tallene for hvert år i form av et webinar er en viktig del av kunnskapsdelingen og dialogen om biodrivstoff. Som dere sikkert alle kjenner til, så har vi i Norge et krav, omsetningskrav for biodrivstoff i veitrafikken, som innebærer at alle de som selger biodrivstoff, omsetterne, må sørge for at en viss prosentandel av drivstoffet de selger til veitrafikk er biobasert. I 2019 så var det kravet på 12%, og i år er det økt til 20%. Og så er det vi i Miljødirektoratet som forvalter regelverket. Vi mottar rapportering og følger opp hvis noen ikke skulle finne på å rapportere, for eksempel, og vi sammenstiller den informasjonen. Rapporteringsplikten omfatter en plikt til å fortelle hva slags råstoff man har brukt, opprinnelsen for råstoffet, og også hva det innebærer med hensyn til reduserte klimagassutslipp. Så det er det vi skal presentere for dere i dag. Og i år tenker vi også å legge fram noen tall for produksjonen av biogass til drivstoff i Norge. Det er ikke en del av omsetningskravet, men vi legger det fram fordi det gir et helhetlig bilde av den biobaserte drivstoffomsetningen i Norge totalt. Omsetningskravet, og dermed også bruken av biodrivstoff, har økt betydelig siden kravet ble innført første gang i 2009. Det er flere forhold som påvirker omsetningen av biodrivstoff, og bruken har gått litt opp og litt ned de siste årene. Det har vært en gledelig økning i bruken av avansert drivstoff de siste årene, uavhengig av totalvolum, og det er positivt. Og det skyldes utrolig innretningen av selve kravet, at det er et særkrav til andel avansert, og også at avansert teller dobbelt. Bruken av norskprodusert biogass økte kraftig i fjor. Totalt sett er likevel biogassbruken relativt liten sammenlignet med bruken av flytende biodrivstoff, men potensialet for økt produksjon er til gjengjeld stort. Bare en liten kobling også til Klimaku-rapporten som vi la fram i januar. Der er det i hovedsak tre store biodrivstofftiltak utredet, og det er bruk av flytende biodrivstoff og biogass innenfor veitrafikk, skip og anleggsmaskiner. I Klimakur-analysen vår så har vi lagt til grunn kun bruk av avansert biodrivstoff. Det er viktig fordi det reduserer presset på landarealene og bidrar til bedre ressursutnyttelse. Og så skulle vi gjerne sett at bruken av det særlig avanserte biodrivstoffet økte, ikke bare bruk av frityrolje og slakteavfall, der produksjonspotensialet i stor grad allerede er tatt ut. Og NB, jeg må bare si det, selv om dere alle sammen vet det, vi mener på ingen måte at biodrivstoff alene er nok til å løse klimautfordringene for Norge, men det er en viktig del av mange ulike tiltak for å få utslippene våre ned. Så skal jeg også bare nevne et par andre ting. 2020 i år er det første året vi også har et omsetningskrav for biodrivstoff i luftfarten.
Det på 0,5% og alt skal være avansert. Det har vi ikke tall for foreløpig, men det kommer vi med i 2021. Og så det ute på høring nå. Departementet har sendt på høring forslag til endring av forskriften med endring av omsetningskravet. Blant annet som følge av endringer i avgiftsregimer på veibruksavgiften. Vi kommer litt tilbake til dette i presentasjonen. Og som Stian sa, nå skal vi få litt presentasjon av selve regelverket, som komplisert, og så statistikken for fjoråret, og så samler vi opp spørsmål til slutt. Så da gir jeg ordet til deg, Torkel Dyb Remøy, og så kommer vi til å legge ut nyhetsmeldingen sånn etter hvert litt ute i seminaret. Vær så god, Torkel. Ja. Avstand. Ja. Må gjøre det korrekt, ja. Torkel Dyb Remøy, jeg jobber da i seksjon for transport og luftkvalitet. Det første gang jeg med på dette webinaret på denne måten, så jeg har vært tilhører mange ganger, og det alltid en stor begivenhet når vi får disse tallene, og også får en mer eller mindre tørr intro til regimen, men vi skal forsøke å sprite det opp hvis det mulig. Men som jeg sagt, så skal Thea først etterpå skal gå og presentere selve statistikken over biodrivstoffbruken i Norge i 2019, og det vel det veldig mange her for. Men før det så skal vi se helt overordnet på det regulatoriske rammeverket for biodrivstoff i Norge. For de innvidde vil denne første delen være kjent stoff, det ganske sikkert. Men hvis det skulle være noen uinnvidde med oss i dag, så dette tida for å ta en god slurk av kaffen og vente litt ekstra på å sette på vaskemaskinen. Biodrivstoffområdet det preges av et mylder av begreper og ulike definisjoner. Og det som dere ser her bare et bittelite utvalg. Vi kunne laget det hele siden full av ulike begreper. Og jeg skal gå inn og kommer til å bruke ganske mange begreper i dag, men forsøke å forklare det så godt som mulig. Og så skal jeg nå forsøke å avgrense begrepet biodrivstoff til det som relevant i dette webinaret, og det som relevant i biodrivstoffregimet. Eller det i hvert fall det mest relevante. Veldig enkelt forklart så biodrivstoff drivstoff fremstilt av biomasse. Men det finnes veldig mange ulike typer biodrivstoff, og her det nytt å dele inn i to hovedkategorier, flytende biodrivstoff og biogass. Flytende biodrivstoff biodiesel og bioetanol. Biodiesel fremstilles hovedsakelig av oljevekster og plantefett, mens bioetanol kan blandes i bensin og fremstilles hovedsakelig av planter som inneholder sukker og stivelse. Og så har vi biogass, som et gassformig biodrivstoff. Det kan fremstilles av mange typer råstoff, men i Norge matavfall, avløpsslam og fiskeensilasje eksempler på brukte råstoff. Biodrivstoff kan også kategoriseres etter hva slags type råstoff som blir brukt i fremstillingen. Konvensjonelt råstoff matbasert råstoff som også kan brukes til mat og fôr og kan være i konflikt med matproduksjon. Avanserte råstoff hovedsakelig avfall og rester, men kan også være umodne, teknisk kompliserte råstoff, og de skal ikke være i konflikt med mat- og fôrproduksjon. Avanserte biodrivstoff regnes derfor som mer bærekraftige. De har også generelt lavere utslipp av klimagasser enn de konvensjonelle biodrivstoffene. De fargekodene som kommer opp på skjermen nå, de følger med oss videre i presentasjonen. Den blågrønne representerer konvensjonelt biodrivstoff, mens oransje den gjelder for avansert biodrivstoff. Avansert råstoff kan igjen deles inn i to underkategorier, enkelt forklart etter hvor modne råstoffen er. Produktforskriften inneholder en liste med råstoff som regnet som avansert i Norge. Disse videre delt inn i del A og del B. Del A umodne og kostbare og noen ganger teknisk kompliserte råstoff. Det primært avfall og rester, men inkluderer også jomfruelige råstoff, som for eksempel alger, som da kan oppfylle kravene under visse betingelser. Et annet eksempel på del A råstoff avfall og rester fra skogindustrien. Del B inneholder de mest vanlige restene og avfall som brukes til biodrivstoff, nemlig slakteriavfall og brukt frityrolje. Fordi disse anses som en del av modne verdikjeder og produksjonsprosesser, definerer ikke EU disse som avanserte råstoff, og de kan derfor ikke regnes inn mot landets delkrav for bruk av avansert biodrivstoff. I Norge derimot slakteriavfall og brukt frityrolje definert som avansert råstoff. Det mange virkemidler i sving for å fremme bruken av biodrivstoff i Norge.
Omsetningskravet er, som Ellen var inne på I stad, det hovedvirkemiddelet for å sikre bruk av biodrivstoff I Norge. Og det forvaltes av oss I Miljødirektoratet. Omsetningskravet rettet mot omsettere som selger flytende drivstoff til veitransport. Kravet innebærer at en gitt andel av alt drivstoff som omsettes I løpet av året skal være biodrivstoff. Omsetningskravet inneholder også delkrav til avansert til bruk av avansert biodrivstoff, samt at det telles dobbelt inn mot kravet. Fra 2020 det også innført et omsetningskrav I luftfart på 0,5% som kun gjelder avansert biodrivstoff. Bærekraftskriterier gjelder for biodrivstoff omfattet av omsetningskravet. Og de kommer fra EUs fornybardirektiv. Formålet med bærekraftskriteriene å sikre bruk av biodrivstoff med gode bærekraftskriterier, bærekraftsegenskaper. Biodrivstoff ikke omfattet av CO2-avgift, men alt flytende biodrivstoff omfattet av veibruksavgiften fra 1. juli. Offentlige anskaffelser også et virkemiddel som blir brukt for å fremme flytende biodrivstoff, I hovedsak på regionalt nivå. Biodrivstoff kjøpt gjennom offentlige anskaffelser blir også brukt av omsettere til oppfyllelse av omsetningskravet. Biogass ikke omfattet av omsetningskrav, veibruksavgift eller bærekraftskrav. Biogass fremmes også gjennom offentlige anskaffelser og ved investeringsstøtte fra Enova til fyllestasjoner og biogasskjøretøy. Alt biodrivstoff som skal brukes til å oppfylle omsetningskravet må oppfylle bærekraftskriteriene, som jeg sa I stad. Bærekraftskriteriene igjen delt I to. Først krav til reduserte klimagassutslipp sammenlignet med et fossilt referansedrivstoff. Så arealkriterier, som innebærer at det skal dokumenteres at råstoff ikke kommer fra områder med stort naturmangfold eller høyt karbonlager. Og bærekraftskriteriene for øvrig kun oppfylt når dataene gjennomgått og godkjent av en tredjepart. En godkjent tredjepart, en revisor. Og så det greit også å gjennomgå noe om hvordan man vurderer klimaeffekten av biodrivstoff. Og her det flere måter å se et sånn, den problemstillingen på. Her ser det tre ulike systemgrenser for slike klimavurderinger. Den ene nasjonalt utslippsregnskap som ser direkte på utslipp innenfor landets grenser. Den andre globalt perspektiv med en vurdering av direkte livsløpsutslipp på tvers av landegrenser, for eksempel ved bruk av metodikken I EU sine bærekraftskriterier. Den tredje I tillegg til å se på beregning av direkte utslipp fra produksjonen av biodrivstoff, kan også utslipp som en følge av indirekte arealbruksendringer, såkalt ILUC, estimeres. Jeg skal raskt forklare forskjellen mellom disse tre. Når det gjelder det nasjonale utslippsregnskapet, så følger vi retningslinjer fra FNs klimapanel. Og den sier at utslipp skal bokføres der de oppstår. Det vil si at for eksempel fremstilling av konvensjonelle råstoff til biodrivstoffproduksjon bokføres I jordbrukssektoren I landet det dyrkes. Men selve forbrenningen av biodrivstoffet bokføres I landet det brukes. Dersom råstoff til biodrivstoffproduksjon har resultert I endringer I karbonlagret eller andre arealendringer, fanges disse utslippene opp I sektor for skog og annen arealbruk. CO2-avgassene fra forbrenning av biomasse regnes ikke med I utslippsregnskapet, fordi det har en biologisk opprinnelse. Utslipp av metan og lystgass regnes med, men dette marginale utslipp I forhold til CO2-utslippene fra forbrenning av drivstoff. Med metodikken fra nasjonalt utslippsregnskap regnes altså bruk av biodrivstoff som så å si 100% kutt I utslippene fra drivstoffbruk. Så hvis man tenker seg at man har en bil som har 100% biodrivstoff på tanken, så vil forbrenningen av dette ikke regnes som CO2-utslipp I det nasjonale utslippsregnskapet. Og så har vi livsløpsutslipp, som beregnes I henhold til EUs bærekraftskriterier. Bærekraftskriteriene skal sikre at biodrivstoffet som tas I bruk også fører til globale utslippsreduksjoner. Beregningen inkluderer da også alt som skjer før biodrivstoffet brukes, for eksempel dyrking av råstoff og foredling av dette råstoffet. Forbrenningen av selve biodrivstoffet telles fortsatt som null utslipp av CO2.
I tillegg til bærekraftskriteriene hvor utslippene kan måles direkte, har vi indirekte arealbruksendringer, også kalt ILUC. ILUC-metodikken kan brukes for å estimere indirekte klimaeffekter ved bruk av konvensjonelt biodrivstoff. Og ILUC en reell utfordring for konvensjonelt biodrivstoff, men kan ikke altså beregnes direkte. I motsetning til livsløpsberegningene i EUs bærekraftskriterier. Så hvis man skal summere ILUC-utslipp og livsløpsutslipp, så må man være veldig bevisst på at det to helt forskjellige metodikker, og man må holde tunga rett i munnen hvis man helt tatt skal gjøre det. Men det altså reelle effekter som mulig å estimere, og som verdt å følge med på. For å forklare det, så kan vi si at råstoffet som brukes til å dyrke biodrivstoffer, skjer på et allerede dyrket areal, som du ser på sliden her. Og da har det ikke skjedd en direkte arealbruksendring, og bærekraftskriteriene oppfylt, slik som de definert. Men det som kan skje er at produksjonen av biodrivstoffet fortrenger matproduksjonen som var der fra før, som så flyttes til et nytt område. Som kommer på skjermen nå. Der det for eksempel har vært skog som har blitt omgjort til et jordbruksområde. Og avskoging eller drenering av myre for opprettelse av nye jordbruksområder, det innebærer betydelig klimagassutslipp, og det kan også være en trussel mot naturmangfoldet i de områdene som blir berørt. Vi bruker verdiene fra EU sitt ILUC-direktiv når vi beregner ILUC-effekter. Og så har vi de siste årene fått enda et nytt begrep, og det råstoff med høy ILUC-risiko. I fjor så kom det en rettssak fra EU-kommisjonen om råstoff med høy ILUC-risiko. Dette per dags dato ikke implementert i norsk regelverk. Rettsakten fra EU-kommisjonen inneholder en definisjon på hva som skal regnes som å ha høy ILUC-risiko. Og det vedtatt å trappe bruken av slike råstoff gradvis ned fremover. Vurderingen basert på observert ekspansjon av dyrking av råstoff i områder med høyt karbonlager, i for eksempel regnskog. Kun palmolje faller i dag innenfor kategorien høy ILUC med dagens avgrensning. Soja faller altså utenfor. Det teoretisk mulig å få klassifisert palmolje som lav ILUC dersom særlige kriterier oppfylt. Og det var vel nesten alt vi hadde tenkt å si om biodrivstoffregimet i dag. Men det skjer også noen viktige endringer i år, og Thea skal fortelle litt mer om det. Og etter det så kommer selve hva heter det, rosinen i pølsa, som statistikken for 2019. Takk for meg. Hei, jeg heter Thea Jonsen og jobber i seksjonen for transport og luftkvalitet med Torkel. Og som sagt, før vi presenterer tallene for omsatt biodrivstoff i 2019, så skal vi informere litt om at det ligger ute et forslag til opptrapping av omsetningskravet på veitrafikk. Det ligger nå ute på høring, som har blitt nevnt. Og vi ble i år gitt et oppdrag fra KLD om å utrede modeller for opptrapping av omsetningskravet fra 1. juli 2020. Det ble gitt at forslagene skulle ta sikte på å nå samme biodrivstoffandel som i 2019. Bakgrunnen for dette at Stortinget har vedtatt at fra 1. juli 2020 så skal det innføres veibruksavgift på alt flytende biodrivstoff, nå også for det som utenfor omsetningskravet, til forskjell fra tidligere. Og omsetningskravet har blitt overoppfylt de siste årene, og dette på grunn av avgiftsfritaket. Og det forventet at dersom omsetningskravet ikke øker, så kan den totale omsetningen av biodrivstoff gå ned. Og det vil isolert sett bidra til økte CO2-utslipp fra transportsektoren. Og omsetningskravet et styringseffektivt virkemiddel som da kan justeres for å nå samme volum biodrivstoff. Det forslaget som ligger ute innebærer da en mulig opptrapping fra 1. juli 2020 allerede, og så det en mulig videre opptrapping fra 1. januar 2021. Jeg skal vise de konkrete alternativene snart. Og høringsfristen den 19. mai. Så skal vi se på de forslagene som ligger ute, men først ser vi hvordan omsetningskravet og delkravet avansert har utviklet seg de siste årene fra 2017.
Og det viktig å påpeke at dette kravene i forskriften, og ikke den faktiske omsetningen av biodrivstoff. Så her ser vi delkravet avansert i oransje, og dobbelttellingen i skravert oransje, og de totale omsetningskravet over søylene. Og for 2019 så var kravet 12%, som jeg sagt, og i 2020 så er det økt til 20%. Så ser vi de forslag til kravene som ligger ute på høring nå. Et av forslagene innebærer en opptrapping fra 1. juli 2020 på 22,3% totalt, og et delkrav til avansert på 6,1%. Dette kravet videreføres også i 2021. Det andre alternativet innebærer samme opptrapping fra 1. juli 2020, og så en videre opptrapping fra 1. januar 2021, som vi ser her. I det forslaget med videre opptrapping så økes delkravet avansert til 11%, og inkluderer vi dobbelttelling da, så er vi oppe i 28,5% på det totale omsetningskravet. Det ligger mer informasjon om disse alternativene og høringen på høringssiden, og også vår utredning. Så da har vi vært gjennom regelverket og høringen, og da er vi klare for hovedgrunnen til at vi har dette webinaret, og statistikken for biodrivstoff omsatt i 2019. Først så har jeg bare en liten påminnelse om forskjellen på avansert og konvensjonelt biodrivstoff, hvor, som Torkil har forklart grundig, avansert biodrivstoff er hovedsakelig basert på avfall og rester, og ikke i konflikt med mat- og fôrproduksjon. Vi kommer til å bruke de fargekodene som dere ser her gjennom presentasjonen av tallene. Det vil si at det avanserte biodrivstoffet vises i oransje, og det konvensjonelle med grønt. Som et bakteppe, før vi kommer til 2019-tallene, så ser vi utviklingen i bruken av biodrivstoff fra 2015 til 2018. Vi ser at bruken gjorde et stort hopp i 2016, og økte videre i 2017. I 2017 var også nesten 50% av alt biodrivstoffet laget av palmeolje. I 2018 ble volumet redusert, men vi ser at volumet avansert biodrivstoff har fortsatt å øke i hele perioden. Og tallene vi ser her er oppgitt i millioner liter. Til sammenligning så ble det omsatt omtrent 4 milliarder liter flytende drivstoff til veitrafikk i 2019. Det inkluderer da fossilt drivstoff også. Så vil jeg også påpeke at på disse grafene så snakker vi om omsetning i liter, og da har vi ikke med dobbelttellingen av det avanserte. Jeg skal presisere når den er inkludert. Så, som sagt, så var det en reduksjon på 163 millioner liter fra 2017 til 2018, og en reduksjon av bruk av palmeolje. I 2019 så har volumet biodrivstoff økt igjen med 109 millioner liter, og vi er nå på totalt 606 millioner liter drivstoff i 2019. Og dette er en oppgang på omtrent 20% sammenlignet med 2018. Men totalomsetningen ser vi er fortsatt lavere enn i 2017. Vi ser også at avanserteandelen har fortsatt å øke, og den økte med omtrent 40 millioner liter i 2019. Og da tilsvarer også det totale volumet avansert omtrent 40% av alt drivstoff som ble omsatt i 2019. I tillegg så er det også en liten økning i bruk av palmeolje i 2019. Og dette volumet har økt med omtrent 20 millioner liter. Og det er fortsatt mindre palmeolje enn det var i 2016 og 2017. Men det er fortsatt en betydelig del av alt biodrivstoff som ble brukt i 2019, med en andel på nesten en femtedel. Så vil vi også nevne at vi vet at det er en av de mindre omsetterne som har uavklart status om rapporteringsplikt, og dermed ikke har rapportert til oss i tide. Så tallene kan dermed øke litt, men det vil ikke være store endringer fra det som legges frem i dag. Som Torkil har forklart tidligere, så er det flere måter å beregne utslippseffekten av biodrivstoff på, og vi beregner utslippseffekten både på det nasjonale utslippsregnskapet og med globale livsløpsutslipp som rapporteres til oss, og vi beregner også utslipp inkludert estimerte ILUC-utslipp.
Og som sagt så er jo dette en annen metode å beregne det på, og det er større usikkerhet knyttet til estimatet som inkluderer ILUC-utslipp. Og her er tallene oppgitt i tonn CO2-ekvivalenter, og det er altså en reduksjon i utslipp i 2019 som følge av bruk av biodrivstoff. På det nasjonale klimagassregnskapet så ville det vært omtrent, eller så blir det redusert med omtrent 1,32 millioner tonn CO2-ekvivalenter. Og i et globalt perspektiv, med, hvis man inkluderer livsløpsutslippene, så er reduksjonen noe mindre, på ca. 1,1 millioner tonn. Og dersom vi også inkluderer risiko for utslipp fra ILUC, så blir utslippsreduksjonen på omtrent 540 000 tonn. Og da summerer vi tall med to svært ulike metoder, og de utslippsfaktorene vi bruker for ILUC er da gjennomsnittsfaktorer for tre råstoffkategorier som er gitt i produktforskriften. Og så skal vi se litt nærmere på hvilke type råstoff som ble brukt i 2019. Her ser vi den prosentvise fordelingen på ulike typer råstoff, som også er fargekodet på konvensjonelt og avansert. Det mest brukte råstoffet i 2019 var raps, som er en andel på 24%, og som stod for omtrent en fjerdedel av alt råstoff. Dette blir etterfulgt av slakteavfall, som ikke er egnet til dyrefôr, som er et avansert råstoff, og har en andel på 21%. Og så er det palmolje med en andel på 17%. Og andre konvensjonelle råstoff, så ser vi at det er noe mais, soja og animalske biprodukter, og også noe sukkervekster og kornvekster. Av avanserte råstoff så er det nest mest brukt frityrolje, og til sammen så står slakteavfall og brukt frityrolje for omtrent 90% av alt avanserte biodrivstoffet. Og da, som det har blitt forklart tidligere, så er dette det vi kaller avansert del B, og hvis vi ser på det avanserte råstoffet fra del A, som er det mer eller mindre kommersielt tilgjengelige råstoffet, så står det da for omtrent 10% av alt avanserte i 2019. Og dette er i hovedsak tallolje, som er avfall fra papirproduksjonen. Og så er det noe avfall fra andre industriprosesser, avfall fra palmoljemøller og også skogsavfall. Og sammensetningen med andeler biodrivstoff har ikke endret seg så mye fra 2018. Den mest markante økningen har vært en økning i slakteavfall som ikke er egnet til dyrefôr. Og så er det også en økning av andelen som er laget av raps. Hvis vi ser på hvor råstoffet som har blitt brukt til å lage biodrivstoffet kommer fra, så er mesteparten som er brukt i Norge laget eller kommer fra andre land. Men jeg vil også presisere at råstoff er en handelsvare, og disse landene er ikke nødvendigvis, viser ikke hvor biodrivstoffet er produsert, det viser bare opprinnelseslandet for råstoffet. Vi ser at de to største landene i 2019 er USA og Indonesia. De var også størst i 2018, men nå har USA forbigått Indonesia og har da en stor andel på 27% av alt biodrivstoff. Og det er i hovedsak slakteavfall og animalske biprodukter som kommer fra USA. Fra Indonesia så er det stort sett palmolje. Etter det så følger Frankrike, Ukraina, Kina, Malaysia, Tyskland, og Argentina og Russland skal være med der også. Og vi ser at det er mye raps fra Frankrike, Ukraina, Tyskland og Russland, mens fra Kina så er det i hovedsak brukt frityrolje, og fra Malaysia så er det palmolje. Og så er det en haug med andre land her også, jeg skal ikke gå igjennom alle disse, og det er, vi ser at det er flere land i 2019 enn det var i 2018. Og vi har samlet alle som er under 1% i en sånn samlekategori. Men så har vi også trukket fram Norge, andelen biodrivstoff med råstoff fra Norge i 2019, var på 1%, nesten det samme som i 2018, men volumet har økt litt. Og det er kun avansert råstoff som kommer fra Norge. Dette er mest skogsavfall, men også noe brukt frityrolje. I tillegg så har vi, som tidligere, med en oversikt over hva biodrivstoffet som de ulike selskapene som selger drivstoff i Norge er laget av. Dette gjorde vi også i fjor for første gang på oppdrag fra Klima- og Miljødepartementet, og det skal bidra til åpenhet om hva produkter inneholder og gi forbrukerne valgmuligheter.
Og omsetningen av drivstoff i Norge domineres av fire store selskaper. Det er Circle K, Esso, ST1 og UnoX. Her, disse hadde i 2016 en markedsandel på omtrent 96%. Og her ser vi fordelingen på ulike råstoff for disse fire omsetterne, og det er delt inn i kategorier. Vi ser at avansert er delt inn i A og B, og så har vi fire kategorier for konvensjonelt råstoff. Det er kornvekster, sukkervekster, animalske biprodukter i kategori 3, som vil si at det kan brukes som dyrefôr, og vegetabilsk olje. Og den vegetabilske oljen er en samling av raps, palme og soya. Og alle omsetterne som har rapportert, så var det kun ST1 som hadde palmeolje i 2019. Så har vi også tre mindre omsettere som har rapportert for 2019. Og vi ser at alle omsetterne har en stor andel avansert biodrivstoff, stort sett del B, og alle omsetterne overoppfyller delkravet til avansert. Og vi vil legge ut denne informasjonen på faktasidene våre, på nettsidene. Og her finner du også mer informasjon per omsetter, som for eksempel de tre mest brukte råstoffene for hver enkelt omsetter. Og så skal vi se litt på hvordan denne omsetningen teller inn mot omsetningskravet, og hvordan vi lå an mot omsetningskravet i 2019. Og nå, som vi skal telle mot omsetningskravet, så kommer dobbelttellingen til avansert inn igjen. Og det betyr altså at hvis drivstoffet som omsetterne bruker er godkjent som avansert, så teller det dobbelt. Og da teller 1 liter avansert som 2 liter når vi regner det opp mot kravet. Og omsetningen for 2019, når vi inkluderer dobbelttelling av avansert biodrivstoff, ser sånn her ut. Da er da det oransje feltet fysisk innblanding av avansert biodrivstoff, og så er dobbelttellingen i det skraverte feltet. Og kravet i 2019 var på 12%, og inkluderer vi dobbelttelling, så var oppfyllelsen i 2019 på 21,2%. Så det avanserte biodrivstoffet kunne alene nesten oppfylt kravet for 2019. Og så har vi også, som jeg nevnt, et delkrav til bruk av avansert biodrivstoff, og i og med at det er så stor bruk av det avanserte drivstoffet, så overoppfylles dette kravet også betydelig, for kravet var på 2,25%, og andelen avansert biodrivstoff var på 5,8%. Det var tallene for flytende biodrivstoff i 2019, og nå, som vi har sagt, så skal vi også legge frem tall for biogass. Og biogass er jo heller ikke omfattet omsetningskravet, så vi har et litt annet datagrunnlag på dette. Men vi har valgt å legge det frem for å gi et helhetlig bilde av total mengde biodrivstoff for bruk. Og vi har tall for norsk produksjon av biogass med drivstoffkvalitet. Så langt så er det ikke inkludert noen tall fra biogass. De kommer nå. Og her ser vi utviklingen av biogassproduksjon med drivstoffkvalitet fra 2013 til 2019. Foreløpige tall for 2019 viser at produksjonen av norsk biogass med drivstoffkvalitet økte med 60% i 2019, hvis vi sammenligner med 2018. Nå er det totalt på 334 gigawattimer. Og hvis vi måler dette i literekvivalenter for å kunne sammenligne det med det flytende drivstoffforbruket, så ville dette utgjort omtrent 33 millioner liter. Det tilsvarer omtrent 15% av alt det flytende avanserte biodrivstoffet. Og så vil jeg bare presisere at dette er foreløpige tall for 2019, og det medfører at det er noe usikkerhet i tallgrunnlaget, og det er mulig det blir noen endringer. Veksten fra 2018 til 2019 kommer i hovedsak fra Biokraft, som er Norges største produsent, eller Norges største biogassanlegg. Og de startet med full produksjon i 2019. Men vi ser også at det er noen økning fra andre biogassprodusenter. Og tallene er jo da basert på rapportering fra produsentene selv. Og til sammenligning så er tallene på flytende drivstoff basert på rapportert det som brukes i veitrafikk. Men vi vet at biogassproduksjon med drivstoffkvalitet i hovedsak benyttes til innenriks veitransport. Norsk biogass lages først og fremst av rester og avfall, som er råstoff som ville blitt regnet som avansert del A, hvis det hadde vært telt inn mot omsetningskravet.
Men som også er nevnt, så stilles det imidlertid ikke krav til oppfyllelse av bærekraftskriterier for biogass. Det er kun flytende biodrivstoff innenfor omsetningskravet som har krav om bærekraftskriterier. Og med det så er vi ferdig med gjennomgang av tallene for flytende biodrivstoff og biogass for 2019. Og som sagt så ligger det mer informasjon på vår faktaside om biodrivstoff. I tillegg så kommer det en nyhetsmelding som oppsummerer tallene for 2019. Og hvis dere lurer på noe i etterkant av sett nyhetsmeldingen og faktasiden, så kan dere sende en e-post til biodrivstoff@miljodir.no. Og presentasjonene vil også bli gjort tilgjengelig i etterkant. Det var vel alt jeg skulle si, så da er vi klare for å høre om det er noe, om det er noen spørsmål. Ja, og det har det. Da er det spørsmål fra Nils Herman Ranum. Ja. Hvor stor andel palmolje hadde ST1? Dette var tall dere har vi da oppgav i fjor. Ja. Og nå er det vi har jeg vet at på tallene som er presentert så langt, så er det bare ST1 som har palmolje. Så all det palmoljen er ST1. Men til forskjell fra i fjor, så er det bare en omsetter som har solgt palmolje, så vi har valgt å fremstille det på en annen måte, da den totale drivstoffomsetningen til omsetterne, de vurderer som bedriftshemmelig informasjon, når vi ikke publiserer rapportene. Så derfor har vi heller valgt å presentere andeler i større råstoffkategorier, og så har vi også listet opp topp 3 råstoff per omsetter. Men jeg kan si at det er bare ST1 som har rapportert inn palmolje, så av de andelene vi viste i sted, så er det bare de som står for den omsetningen. Ja, Nils Herman Ranum har et spørsmål til han. Tror Miljødirektoratet at frivillig tiltak fra drivstoffbransjen er tilstrekkelig for å stanse bruken av palmolje, eller må regelverket endres for å stanse bruken av biodrivstoff som har høy avskogingsrisiko? Det er vanskelig. Nå ser vi at det er antall omsettere. I fjor var det 2, nå er det bare 1 som selger palmolje. Ja, nei, det er vel en utvikling som går den veien, men det er klart at det blir en mikroopp, så det er ikke noe man svarer på også for hvordan man skal, hvilken rolle det er, skal ha det. Men det er noe til syn på man har lagt seg på nå. Men ja, jeg tror ikke vi kan si noe mer om det. Greit. Eivind Hoff Elimari spør, kan dere si noe om forskjeller i innkjøpspris, avansert del A versus B? Det kan vi prøve på. Vi har jo gjort en analyse som ligger offentlig tilgjengelig i Klimakur. Veldig kort fortalt, så er del A råstoff en del dyrere. Men hvor mye dyrere, det har vi ikke i hodet på stående fot, men sjekk Klimakur og biodrivstoffkapitlet, eller energikapitlet i Klimakur. Der får du svar på det. Fint. Nå går jeg inn her. Bare husk å bruke spørsmålsfanen, så vi klarer å sortere det ut. Spørsmål fra Ingvild Øyjorden. Vil dere publisere hvor stor andel biodrivstoff som var innblandet i diesel og i bensin? Det ligger ikke ute i de foreløpige tallene vi har publisert, men det kan vi også publisere, eller hvis du sender et spørsmål til biodrivstoffkontoen, så kan du få svar på det. Det var en presisering her fra Borregaard, som vi ønsket at vi skulle si, Gisle fra Borregaard. Sånn. Ja. Om at det er rester fra produksjonsprosessen og ikke skogsavfall som blir brukt til fremstilling av det råstoffet som vi nevnte i sted, fra som er det norske råstoffet som er brukt. Per Arne Karlsen har et spørsmål. Hvilke omsettere mangler i statistikken? Det er en omsetter som er EK1 som var med i statistikken i fjor, som ikke er med, og litt av årsaken er at de har at definisjonen av hvem som er omsettere og faller under dette omsetningskravet er koblet opp mot avgiftsregelverket. Og det har vært noen endringer i hvem som er omsettere fra i fjor til i år. Så blant annet at Adesso, tidligere Per Storp, som var med i statistikken i fjor, ikke er med, og så er det også EK1.
Spørsmål fra Petter Kristiansen. Det mulig å gjøre en endring i rapporteringen til omsetningskravet for å få anslag for hvor i landet biodrivstoffbruken skjer, for eksempel fordelt på regioner? Det vel ikke noe vi har vurdert. Det vil være å gjøre det veldig mye mindre fleksibelt for omsetterne i hvert fall, å ha en sånn type overvåkning av hvor biodrivstoffen brukes. Så det men det klart, jeg tenker at spørsmålet handler litt om at veldig mange ønsker å allokere biodrivstoff som blir brukt i omsetningskravet til sin region, til sin kommune, til sin bedrift. Og da ønsker man jo kanskje også få statistikk over om det har skjedd. Men det er ikke noe som Miljødirektoratet tenker er, i hvert fall på stående fot, tenker er viktig for å sikre bruken av biodrivstoff og et riktig volum i Norge. Eivind Hoff eller Maria, spørsmål til. Har dere høringsforslag om omsetningskrav vurdert å skille mellom avansert del A og B? I den utredningen som vi leverte til høringsforslaget, så er det ikke vurdert å skille, gjort noen vurdering av det. Det var ikke en del av det oppdraget vi fikk der. Men det er det også skrevet noe om i Klimakur, hvis man ser på biodrivstoffkapitlet der. Fint. Pernilla Blakkenfeldt, skal jeg prøve å si det på svensk eller oversett norsk, det vet jeg ikke. Har du en oppfatning om hvor stor volum biodrivstoff som anvendes som B100 utenfor omsetningspåbudet i 2019? Nei, og nå har vi den endelige rapporteringen til skattemyndighetene er også utsatt på grunn av koronasituasjonen, så hvilke volumer som plasseres innenfor og utenfor omsetningskravet avgiftsmessig har vi ikke tall på enda før den rapporteringen er klar. Nei. Vi kan jo si at vi historisk ser at alt avansert blir plassert innenfor omsetningskravet, og det overskytende konvensjonelle da blir jo plassert utenfor da, for å ikke betale veibruksavgift på det. Det er grunn til å tro at det samme vil skje i år, men det har vi ikke endelig tall på. Et spørsmål til fra Nils Herman Ranum. Er det noen sanksjoner mot selskaper som ikke rapporterer, som EK1? De sanksjonene som ligger i produktforskriften som vi forvalter er tvangsmulkt. Og nå er det jo også som sagt en prosess med hvor også skattemyndighetene er involvert, hvor man det skal også muligens gjøres en justering der på hvem som er rapporteringspliktig og hvem som har anledning til å registrere seg. Men ja, det er en mulighet for tvangsmulkt i produktforskriften. Og så lurer Joachim Hauge på hva de eksakte tallene for andelen av norskprodusert biodrivstoff er, både antall liter og prosent av totalen. Ja, av det råstoffet som kommer fra Norge, som er det vi har tall på, så er det rundt 1% av drivstoff, og det er vel tilsvarer omtrent 5,9 millioner liter i 2019. For Anders Kleve Svela, har det vært endringer i regelverket som gjør at EK1 ikke lenger omfattes som omsetter? Betyr det i så fall at de slipper unna avgiftsplikten for det volumet som faller inn under omsetningskravet, og at man ikke vet om biodrivstoffet er bærekraftig eller ikke? Ja, nå er ikke den, det er som sagt skattemyndighetene som holder på å gjøre en vurdering i den saken, men det har ikke vært en endring i definisjonene, det har så vidt jeg har forstått vært en endring i den tolkningen, og så lener jo vi oss på, altså vårt regelverk er bare direkte koblet til særavgiftsforskriften, så alle de som er registrert som omsetter, som vi får en liste fra skattemyndighetene hvert år, er registrert som omsetter for oss, så det er egentlig spørsmålet må rettes til skattedirektoratet da, med prosessen som foregår der. Jon Eriksrud, hvilken endring i avgiftsregelverket er det som gjør at blant annet EK1 ikke har rapportert på 2019? Ja, det er litt det samme svaret som i stad, at det ikke er noen endring i regelverket. Da er det ikke flere spørsmål igjen i spørsmålsfanen, men jeg skal se i chatfanen her også, ja, om det har kommet inn noe der, for det er noen som har juksa litt. Spørsmål fra Iselin Fjell. Hvor ligger statistikken? Finner den ikke? Det skal bli lagt ut
skal bli sendt ut en nyhetsmelding nå. Den, hvis ikke den har kommet ut, så er den rett rundt hjørnet. Og der ser jeg også at Eirik har lagt ut lenke til Miljødirektoratet, så da vel det spørsmålet også besvart. Ja. Vi har fått spørsmål til fra Marius Thorvaldsen. Vurderes det å stille separate omsetningskrav til drivstoff brukt i anleggsmaskiner eller generelt avgiftsfri diesel? Vi har tidligere hatt et oppdrag på å utrede som gikk inn i Klimakur, så det er et tiltak i Klimakur som er basert på et anmodningsvedtak fra Stortinget som gikk ut på å også inkludere avgiftsfri diesel i omsetningskravet. Men status for det nå, det vet ikke om vi har levert kunnskapsgrunnlaget til Klimakur. Mm. Ja, det er en politisk prosess fra nå, kan man si. Men det har jo vært et tema lenge. Mm. Vi tar oss tid til et spørsmål til. Petter Kristiansen, finnes det noen tall eller anslag for biodrivstoff omsatt i sektoren annen mobilforbrenning? Da regner jeg med det er snakk om det som går til anleggsdiesel der også. Der har vi veldig lite tall. Vi har lagt inn en mulighet om at det går an å rapportere, men det er ikke noe vi kan kreve rapportering på, så der er det veldig lite tall om biodrivstoff brukt i anleggsdiesel, for eksempel. Ketil Thorsen, er tallene sammenlignbare 2018 og 2019? Litt usikker på hva som menes med sammenlignbare. Vi har jo pleid å sammenligne endringer for altså i bruk av råstoff og klimagassutslipp med tidligere år. Og så har jo omsetningskravet vært gradvis. Men det, vil jeg si. Ja, det er vanskelig å tolke spørsmålet annerledes enn at svaret er ja. Altså, det er jo det vi gjør. Vi sammenligner fra år til år, og råstoffsammensetning fra de forskjellige årene. Så. Men gjerne presisere hvis det er noe annet du lurer på. Spørsmål fra Jan Rindal. I den grad dette er riktig forum for følgende spørsmål, så jeg har ikke sjekket det, så det må nesten dere sjekke når jeg leser opp her. Relatert til høringsforslaget, i hvilken grad har dere hatt dialog med skattemyndighetene for å sikre at håndtering av massebalanse håndteres i samsvar mellom de to ulike rapporteringsregimene? Ja, det jeg kan si der at vi har jo hatt dialog med Skattedirektoratet om innretningen av rapporteringen, og særlig da for 2020, hvor det skjer en frikobling fra disse to regelverkene. Og så har vi dialog med de om håndtering av massebalanse. Så hvis det er noe mer spesifikke spørsmål, så kan det jo rettes til oss eller biodrivstoffkontoen. Da. Så kan vi ta det. Da er det ingen flere spørsmål. Da er det vel bare å takke for oss, og takk til Thea og Torkil for å guide oss gjennom tallene for 2019. Og dere som har fulgt med, takk for at du fulgte med, og ha en fortsatt fin dag videre. Ha det.